Yes, første kamp etter korona mot Tromsø-målen. Hva er ambisjonene for kampen? Nei, ambisjonene blir å teste seg mot Nordens PSG. Vi gleder oss til å dra på tur, vi gleder oss til å møte en av de beste motstanderne vi kan få. Og vi gleder oss til å se gutta in action 11 mot 11. Så er det ganske hardt oppkjøring nå mot, eller harde motstandere opp mot sesongen. Hva tenker du at du skal få ut av det? Jeg tenker at det er på sin plass at vi møter de aller, aller beste lagene vi kan i ligaen, for da står vi bedre forberedt når seriestarten går, og det må være ambisjonen. Det tror jeg er derfor Jørgen har booket inn de aller beste motstanderne, for han ser vel på oss som at vi er på det nivået akkurat nå. Det føler vi også selv når vi står og ser på treningen, at vi hører hjemme i toppen av Obos-ligaen. Og så hvordan ligger laget an nå? Er det skader? Ja, vi har alltid noen som sliter litt med diverse, heldigvis ikke noe luftveissykdommer. Men litt skader som følge av oppstart og litt annerledes treningsregime enn det vi har hatt. Men mer enn god nok tropp til å prestere mot en sånn type motstander, også med et par mann ute. Så har vi også fått en ny mann nå, Kristoffer Lindqvist. Hva er grunnen til at du henter enda inn en ving? Nei, først og fremst tror jeg han er en fryktelig ålreit fyr. Han tilbyr fart, teknikk, han er en spiller som passer godt inn i måten vi ønsker å spille på. Og han er helt profesjonell og en spiller som ønsker å utvikle seg minst like mye som KFM som klubb. Så det tror vi blir en bra match. Han har sett bra ut på trening så langt. Det er godt å høre, da får jeg lykke til i morgen. Tusen hjertelig, det blir gøy.